Hei alle sammen, og velkommen til denne videoen. Dette er første gangen jeg vlogger på norsk. Jeg går gjennom en depresjon akkurat nå, siden jeg sitter inne hele tiden. Jeg har ingen å kommunisere med. Jeg har hunden min, som jeg er veldig, veldig glad i, Bobby Brown. Men utenom det, så har jeg ingen andre å snakke med. Det gjør noe med deg som person. Jeg startet nå, for ikke så lenge siden, å skrive søknader som jeg tenkte å sende rundt. For å finne meg en jobb. For det første så vil min økonomiske situasjon bli mye bedre. Og for det andre så vil jeg komme ut blant folk, så jeg får muligheten til å sosialiseres. Og så kommer man til den delen som også er viktig, at jeg føler jeg er en del av samfunnet. Fordi akkurat nå så er ting veldig vanskelig. Det virker ikke som det er noen som vil gi meg en mulighet. Og jeg har sendt utallige søknader. Jeg tror jeg er oppe i rundt 20 nå, men jeg har også lest i avisen at folk har sendt over 100 søknader, og de får ingen svar. Og jeg synes dette er helt horribelt, at vi lever i samfunnet i dag, hvor vi snakker om likestilling, at folk skal bli... det skal ikke være stor forskjell på fattig og rik, og man er ikke noe bedre enn alle andre, og alt det der og der. Men hva er det viktigste folk ser alltid etter? Det er utdanning. Jeg er så klart for utdanning, men jeg synes ikke at et papir skal kunne gjøre at en person er bedre enn en annen. Det bare viser at den personen har fordypet seg i et eller annet fag eller en annen interesse. Men det betyr ikke at den personen er bedre enn en annen arbeidssøker. Jeg kan ha like mye kompetanse som en person som har en master i et eller annet. Så klart, en person med master har gått på skole for det, men i våre dager, hvor man har tilgang til internett, hvor man har fri tilgang til bibliotek og informasjon, så kan man lære alle disse tingene uten å gå på skole. Skole er bare en... Jeg har en følelse at skole er bare en måte for å kunne få et papir, et bevis på at du har fullført studiene. Hvis du ville stilt meg spørsmål om jeg angrer på at jeg ikke tok noen utdannelse, Så klart jeg angrer. Jeg har tidligere prøvd å ta voksenundervisning, som gikk egentlig ganske bra. Problemet var det at samtidig som jeg tok voksenundervisning, så jobbet jeg i bokhandel. Jeg hadde litt problemer med å fokusere på studiene samtidig som jeg jobbet. Og igjen så kom jeg til den utfordringen som jeg sliter med, at jeg klarer ikke å fullføre noe. Og det skjedde her også. Jeg klarte ikke å... Jeg fikk lekser, oppgaver og sånt, men jeg gjorde det aldri bra. Og norsken, som er hva jeg trives mest med, og er mitt favorittfag, det kunne ha gjort det veldig mye bedre. Jeg husker en gang så fikk jeg en treer i en oppgave vi hadde. Og jeg ble så skuffet, fordi jeg trodde jeg gjorde det veldig bra, men tydeligvis var det ikke bra nok. Læreren som jeg hadde da, det første semesteret, hun sa til meg... For jeg spurte den siste dagen før vi skulle ha en ferie, så spurte jeg henne, tror du det er realistisk for meg å kunne få en femmer? Og da sa hun, jeg tror du bare skal være fornøyd om du kan få en firer. Så sa jeg, men femmer er det, mener du femmer ikke er en mulighet? Så sa hun, vel, hvis du skal ha en femmer så må du jobbe veldig mye hardere. Jeg husker jeg ble så skuffet, fordi rett ved siden av meg, så var det en annen ung pike, hun var... 18 år, tror jeg, eller noe. Og hun fikk læreren sa at du er desidert den beste eleven i klassen, og burde få minst en sekser, eller femmer. Jeg husker jeg ble så skuffet, fordi jeg ville være den beste eleven i klassen. Og jeg var veldig dedikert. Jeg hadde så klart mye erfaring fra å lese, siden jeg jobbet tidligere i bokhandel, så jeg kunne en god del om forfattere og sånne ting som det. Og hvis jeg ikke kunne noe om forfatterne, så gjorde jeg hva jeg kunne for å kunne bli oppdatert. Jeg har alltid likt å lese. Jeg leser alt for lite. Jeg var flinkere før til å lese. Men så har jeg sånne perioder. Så nå for tiden så sitter jeg for det meste i sofaen. Eller ligger i sofaen faktisk. Jeg sitter ikke, jeg ligger i sofaen. Fordi den sofaen jeg har ikke armledene. Så jeg ligger i sofaen. Og enten sovner eller så ser jeg på YouTube. Alt mulig på YouTube. For det meste har det vært japansk, fordi jeg studerer japansk på fritiden. Jeg har nevnt tidligere i videoen, forrige video som var før denne, så nevnte jeg det at jeg tok en IQ-test, og fikk beskjed om at min IQ var på lavere trinn
av hva som normalt her i Norge. Nå tok jeg denne testen for, tror jeg, 5-6 år siden. Men jeg husker det at da jeg gikk ut av det kontoret, og hun sa det at jeg var erklært normal, så så begynte jeg å gråte. Jeg skulle lyve på det. Det var veldig emosjonelt for meg. Fordi går vi tilbake i tid til da jeg var rundt 18 år, så gikk jeg til psykolog. Det var veldig mye som skjedde i livet mitt i den perioden. Kanskje jeg går mer inn på det senere. Men det var veldig mange ting som skjedde. Blant annet ble jeg kastet ut hjemmefra. Jeg hadde ingen hjem. Kommunen var effektiv og fikk meg plassert i en hybel, som tidligere hadde vært et gammelt pleiehjem. Men de hadde bygget det om, så det hadde blitt hybler i stedet. Rommet var 15 kvadrat. Med kjøkken. Det var egentlig ganske hyggelig. Men jeg vet ikke. Et av mine største problemer er det at jeg kommer fra et dysfunksjonelt hjem. Hva det betyr er det at mine foreldre lærte meg ikke hva som er elementært, sånn som hvis du er ung, eller hvis du også er voksen, så kanskje du skjønner situasjonen min bedre, hvis du er i den samme situasjonen selv. Fikk jeg aldri oppgaver som å rydde rommet mitt. Jeg lærte aldri å rene seng. Jeg fikk aldri beskjed om at jeg måtte ta oppvasken hjemme. Men grunnen til det er fordi at min mor og far, men det var min mor som på en måte var hjemmeværende, hun lot huset forfalle. Det var møkk overalt i huset. Da min lillesøster ble født, så ofte var det bleier på toalettet som hadde ligget her opp til 2-3 uker. Jeg kan love deg at det stinkte. Det var ikke noe hyggelig det hele tatt. Det var forrottelse. Og det var helt horribelt. Jeg også kommer fra et fattig hjem. Så ofte så var kjøleskapet vårt tomt. Alltid de to siste ukene av måneden så hadde vi ikke noe mat i kjøleskapet. Men heldigvis så hadde jeg mormor. Moren til min mor. Hun hjalp min mor og far. Så vi fikk de pengene vi trengte. Hun pleide ofte å komme med boller og sjokolade, som var alltid hyggelig. Jeg er kanskje overvektig nå, men jeg har ikke vært overvektig hele livet. Jeg begynte å legge på meg da jeg var 18 år. Så begynte alt å endre seg. Så jeg vet ikke, men jeg har ikke noen bilder akkurat nå som jeg kan vise. Jeg har det lagret på en PC, så jeg kan eventuelt vise bilder av meg fra den tiden. Men det, for meg er det veldig vondt å se, fordi så klart jeg så bedre ut da jeg var yngre. Men ikke bare det, men så klart vekt gjør også veldig mye med hvordan du ser ut. Og dessverre, dette har jeg lest i avisartikler tidligere, så blir du dømt nedenom og hjem hvis du er overvektig. Jeg har jobbet tidligere, som nevnte, på Nordli. De hadde alle fått jobb på grunn av at de kjente noen som jobbet i bedriften. Jeg hadde også en tidligere sjef som jeg bør egentlig takke fordi han ga meg muligheten til å jobbe på en annen del av Nordli, som gjorde at jeg trivdes faktisk veldig mye mer. Og det sa han også. Utfordringen med denne personen var det at han var sjef. Liksom. Han var sjef, per definisjon sjef. Han var veldig opptatt av å vise det. Og det var heller ikke problem å se at han ikke likte meg som person. Og siden jeg var fra NAV, så var jeg heller ikke så viktig som alle de andre. Og det er noe jeg opplever sånn generelt. Grunnen hvorfor folk og dette er det jeg egentlig vil snakke om. Jeg vil snakke om det med praksisplass. Så jeg tror konseptet rundt praksisplass er veldig positivt, for det får folk ut i jobb, og de kan være i en praksisplass en periode. Men det som er problemet er det at det er veldig mange som ikke blir ansatt, for de blir utnyttet av arbeidsplassen. Og det som er problemet her er det at du er fra NAV. Det var en person jeg jobbet med. Og denne personen var veldig hyggelig mot meg. Faktisk så spurte denne personen meg om bøker jeg kunne anbefale, og ofte kom til meg også, fordi denne personen var ny. Og
Jeg synes det var kjempehyggelig, fordi han tok meg seriøst, liksom. Jeg følte det at, oh, wow, her er en person som faktisk klarer å se på meg noe annet enn en person som kommer fra NAV. Men så begynte vi å snakke sammen, og en dag så nevnte jeg for han at jeg har veldig, veldig lyst til å jobbe her. Det hadde vært den største drømmen noensinne å kunne få muligheten til å jobbe her, fordi jeg trives så godt med de jeg jobber med, og jeg får gode resultater. Folk trives med meg, og folk synes jeg gjør en god jobb. Men utfordringen er det at jeg er utplassert av NAV, så de tar meg ikke seriøst. Og han ble bare sånn bare, ah, ok, ja, ah, så du er fra NAV, ja? Ok, det er kult. Ja, og etter det, så sluttet han å stille meg spørsmål om anbefaling av bøker, eller om hva han burde gjøre med kunder og sånn. Fordi at jeg var fra NAV, og folk tar meg ikke seriøst. Fordi folk vil tenke det at, ah ja, han er fra NAV, ja. Hvis han er fra NAV, så er det jo noen som ikke stemmer med han. Jeg vil anta, hvis du skjønner norsk, så skjønner du, vet du også hva NAV er. Og NAV er et sted. Er ment for å hjelpe folk ut i jobb. Jobben deres er ikke å gi deg jobb, de er å få folk ut i jobb. De er også for å hjelpe folk som har store problemer, og trenger ekstra hjelp. Så NAV i seg selv er egentlig ganske bra. Hva som ikke er bra er at det er bedrifter der ute som utnytter folk. Jeg liker ikke å si dette her, fordi den perioden da jeg jobbet på Nordli var noe av det beste jeg har hatt i livet mitt. Jeg er stortrivdes, jeg elsket bøker. Jeg leste kanskje ikke så mye som jeg burde ha gjort, men jeg ble interessert i bøker, og jeg begynte å lære mer om forfattere, og jeg følte jeg var en del av et miljø, men det var ingen der som spurte meg om jeg hadde lyst til å gjøre noe etter jobb. Mange av de som jobbet der hadde kontakt på fritiden, men de spurte aldri meg om jeg hadde lyst til å være med på de tingene, eller om vi skulle gjøre noe sammen, eller sånne ting som det. Det kan være fordi jeg av person er introvert, så jeg snakker ikke så veldig mye med folk. Men jeg husker det var en av de tingene jeg synes var veldig trist. Og en av de som jobbet der, som jeg likte veldig godt, som jeg skulle ønske jeg kunne hatt kontakt med enda, men det skjer jo ikke. Og det er ikke uvanlig. Du jobber med folk, og du treffer nye folk, og du mister kontakt. Sånn er det bare. Vi hadde ikke noen kontakt på fritiden heller. Jeg tror ikke han var interessert i å ha noen kontakt på fritiden. Men denne personen var en av de mest intelligente i butikken der. Han kunne absolutt alt om bøker. Jeg mener, jeg tuller ikke, ass. Nå hadde han studert litteraturvitenskap, og hadde ganske høy utdannelse. Men vi kom fra to veldig forskjellige bakgrunner. Han tydeligvis kom fra en familie hvor faren var ingeniør, og sånn som det, og så klart, jeg tror veldig mye på det at gener har veldig mye å si. Så kommer du fra en familie med gode gener som blir leger eller whatever, liksom de får høyere utdanning, så er det ofte også at personene er mer begavet da, på forskjellige områder. Og det tror jeg er noe du kan lære, men samtidig noen bare er begavet, noen er bare heldige. Men du også hørte det på måten han snakket, og all den kunnskapen han hadde om de forskjellige bøkene, og fortalte meg ofte at han leste, for jeg trodde han hadde lest alle bøkene han snakket om. Han virket så overbevisende, men det som var at han hadde bare lest kanskje 50 sider eller noe i boken, men det var nok til han kunne på en måte få en forståelse av boken da. Så ofte så snakket vi om bøker sammen, og han anbefalte bøker til meg, og jeg sa, jeg leste denne boken her av, ja, boken heter Flammen av mørket. Jeg kan se om det er noen synopsis her. Ja. 4 år etter at den velrenommerte filmskaperen Hedda Veien tok livet sitt, reiser romanens jeg-person ut til øya der selvmordet fant sted. Hun går rundt på øya og forestiller seg filmskaperens siste dager. Etter hvert blir det gradvis tydeligere at hun selv står overfor et viktig valg. Det er også tydelig at hun er besatt av filmskaperen, men er det snakk om en forakt eller en beundring, eller begge deler. I hennes forsøk på å trenge inn i Veieres liv,
blir grensene mellom hva som fantasi og hva som virkelighet gradvis utvisket. Boken skildrer intenst og filmatisk et menneskes besettelse av et annet, og det å leve sitt liv gjennom andres liv. Flammen og mørket er en roman om de store temaene død, ensomhet, drøm og virkelighet. Og en av disse tingene er jo at hun gravid, hvis jeg husker riktig. Det er en veldig, veldig, veldig god bok. Hvis ikke du har lest den, Flammen og mørket, go and do it, liksom bare gjør det. Det er en kort bok på 350 sider eller noe. Og for å være helt ærlig, så jeg ble veldig sånn besatt av enkelte forfattere, blant annet. En av mine favorittforfattere er Stig Sæterbakken, og jeg ble helt besatt av han som person. Det er litt rart, fordi jeg ble interessert i personen. Jeg har ikke lest så mye av bøkene, jeg har lest noen av de. Men jeg måtte ha alle bøkene som han har skrevet. Og jeg begynte å gjøre research på nettet og prøve å finne anmeldelser som hadde blitt skrevet om bøkene hans, intervjuer som hadde blitt skrevet. Så jeg ble sånn bare, yes, jeg må bare lese mer om han. Der kommer også inn Thor Ulven. Hvis ikke du vet hvem Thor Ulven er, så er han også en forfatter. Han begikk selvmord. Jeg tror det var begynnelsen av 90-tallet eller noe. Thor Ulven har noen utrolig gode dikt, og også noveller, som jeg kan anbefale. Hvis du ikke har lest Thor Ulven, så må jeg vise deg noen av bøkene hans. Henning Hagerup er barnebarnet til Inger Hagerup, jeg tror det. Jeg håper jeg husket det riktig. Jeg er veldig stor fan av Inger Hagerup. Hun har også skrevet mange gode dikt. Men Henning Hagerup og en annen forfatter har skrevet en bok om Thor Ulven, som jeg tror heter noe skjeletthjerte eller noe sånt. Veldig, veldig interessant. Oh my goodness, nå kommer jeg til å angre så mye, fordi jeg kastet så sykt mange bøker her. Jeg kastet ikke det jeg ga bort til for lokalt bibliotek vi har her i nærheten. Men jeg har tatt vare på de bøkene som betyr noe for meg, så jeg tror ikke jeg har kastet, jeg håper ikke jeg har gjort det. Hvis ikke, så er det jo veldig fint at du kan søke opp mange bøker og sånn. Jeg er veldig glad i litteratur, jeg leser alt for lite, men jeg har veldig stor interesse for det. Så for meg å jobbe i en bokhandel er liksom det ultimate, men jeg har aldri fått muligheten. Og dette har vært på alle steder jeg har vært. Jeg har aldri i hele mitt liv blitt ansatt. Jeg vet, det er helt håplig, og hvis du vil kalle meg for naver, så bare kall meg naver. Liksom, jeg bryr meg egentlig ikke, fordi jeg er ikke naver. Jeg har vært ute i praksisplasser mange, mange ganger, og ingen av de har gitt meg noen jobb. Den første praksisplassen jeg var på Nille, og der gikk jeg 3 måneder, og de sa han, sjefen var en skikkelig sjef, og han bare sa det at nei, vi kan ikke ansette han, han er for langsom, og det går bare ikke. Han er veldig god på kundeservice, så kundeservice er han god på, og hjelper kundene, men det er det. Og etter det så prøvde jeg praksisplass som hjelpepleier på et gamle hjem. La oss bare si jeg var der en uke, og det gikk ikke. Jeg ble konfrontert. Det som skjedde var det at jeg fikk en oppgave å re en seng. Hun sa, nå kan du ta rydde opp etter pasienten er ferdig, og så kan du re sengen etterpå. Og jeg prøvde å gjøre mitt beste, jeg kan ikke re en seng. Jeg vet dette er veldig pinlig for meg å si, men jeg kan ikke re en seng. Jeg har alltid hatt folk som gjør det for meg. Hun som jobbet med meg, hun sa bare til meg, hva? En voksen mann kan ikke re en seng? Det er noe av det verste jeg har hørt. Hun sa det på en veldig mye mer sånn høy måte, en veldig hånlig måte. Og jeg ble så såret av det. Og jeg gikk ut av det rommet. Og jeg bare sa til den sjefen der, jeg tok av meg klærne og bare sa, vet du hva, det her går ikke. Jeg må bare dra hjem. Og jeg bare dro hjem. Jeg bare, det her går ikke. Dette er noen år siden, så jeg var kanskje 25 år, så jeg var mye. Jeg er sårbar fortsatt, men jeg var enda mer sårbar da. Og hele veien hjem så gråt jeg på bussen. Jeg var så deprimert av det der, for det var så slutten av uken jeg var der. Så skulle vi ha en liten oppdatering, og da bare sa jeg på oppdateringen at, vet du hva,
jeg har tenkt på dette her, og dette er ikke noe for meg. Jeg har absolutt ingen interesse av å jobbe her. Og da bare hun sjefen som var der da, som på en måte hadde ansvar for meg, hun bare ok, men da er det ikke noe hvis vi har dette møtet her da. Og så bare avsluttet vi det. Jeg vil også ha et problem med å jobbe der uansett, fordi jeg er en veldig person som knytter meg til folk, så den dagen da de faller fra, så vil jeg bare bli veldig deprimert, så jeg har ingenting å gjøre på et sånt sted. Før det så har jeg jobbet i en keramikkbutikk, som var veldig hyggelig. Der var jeg faktisk i over et år, og det var egentlig ikke så mye å gjøre. Men for første gangen, og dette er kanskje å høre så fake ut, men det er helt sant. Det var en dag jeg jobbet der, og det var en annen også som var der på Praxis Plus. Og vi snakket om forskjellige ting, blant annet så fortalte jeg henne om at jeg likte Unni Lindell som forfatter. Jeg synes hun er en god krimforfatter, og det hadde vært utrolig kult å treffe henne en gang. 5 minutter etterpå, hvem er det som kommer inn døren? Det er Unni Lindell. Så det var veldig, veldig gøy. Jeg bare freaket helt ut. Jeg bare... jeg spurte hun som jeg jobbet med, bare, har du mulighet til å bare gå og spørre sjefen her om hun kan komme ned og hjelpe å ekspedere kunden? For jeg ble liksom starstruck. Men det var ikke første gangen jeg møtte Unni Lindell. Det er flere ganger jeg traff henne. Spesielt etter jeg begynte å jobbe i Nordli. Vi har ikke noen personlig kontakt, og hun husker nok ikke meg som person heller. Det kan jeg ikke forlange. Hun møter hundrevis av folk. Og jeg har lagt på meg siden da også, så det er ikke så lett å kjenne igjen folk. Men det var så rart å treffe henne flere ganger. Det var alltid de gangene hvor jeg bare tenkte, oi. Så jeg trivdes veldig i keramikkbutikken, og jeg fikk veldig, veldig god tilbakemelding på at jeg var god på kundeservice. Jeg gjorde ikke så mye mer enn det, fordi det var ikke så mye annet å gjøre. Jeg kunne tørke av hyller og vask og sånt, men det gjorde sjefen. Så jeg på en måte bare passet på kassen og ekspederte kunder de gangene jeg klarte det. Men det var veldig, dessverre så var det veldig få kunder som var innom der. Så det var hyggelig de gangene det kom kunder innom. Noen ganger var det kjente kjendiser. Andre ganger så var det helt vanlige, ordinære folk. Og det merket jeg også da jeg jobbet i bokhandel, at det kommer kjendiser innom av og til. Man blir litt vant til det etter hvert, men noen ganger så blir det litt sånn starstruck. Så det var gøy da. Jo, og i mellomtiden mens jeg var på keramikkbutikken, så var jeg også på noe som heter Mølla Kompetansesenter. Det er en form for å være nettbedrift. Det har alt mulig på en måte. Liksom, det har ikke bare folk som sliter, eller alle sliter med sitt, men liksom, det er forskjellige nivåer da. Og faktisk, på Mølla så trivde jeg veldig, veldig godt, fordi det var en brukt butikk. Og vi gjorde klart varer, og man kom litt inn i det og sånt. Og faktisk, der følte jeg at jeg ble tatt seriøst. Jeg ville være en av de som var ansatt der, og det kunne jeg ikke bli. Jeg var alltid en av brukerne på huset der. Jeg husker det var deprimerende. For jeg tenkte at disse personene får betalt for å gjøre en jobb som jeg også kunne ha gjort. Etter Mølla Kompetansesenter så startet jeg på Nordli. Og der startet jeg i den største Nordli-butikken. Det er to Nordli-butikker. Jeg jobbet på Sandvika-senteret. Og den største av de, det var helt dødt der. Det var nesten ingen kunder i det hele tatt. Det er fordi at den ligger på en del av senteret som ikke folk går til veldig ofte. Så det var ofte veldig lite å gjøre der. Sjefen, som først hadde vi en sjef, men så tok han andre sjefen over. Og han sa til meg at jeg beklager virkelig at jeg ikke har hatt mulighet til å følge deg eller hjelpe deg den perioden du har vært her. Men det jeg kan tilby deg er at vi kan overføre deg over til den gamle delen av senteret, så du kan prøve deg der, og jeg tror du kommer til å stortrives der. Fordi at det er en liten butikk, og de som jobber der er veldig, veldig hyggelige. Og det var sånn, alle var veldig hyggelige. Jeg og den sjefen på store delen, vi kom ikke særlig overens. Fordi jeg tror ikke han likte meg, og jeg likte ikke han heller. Det er noe med, jeg tror det enkleste ordet for deg er trynefaktor. Det er noen personer du bare ikke liker. Tydeligvis var det bare sånn med oss, jeg vet ikke. Han var veldig flink, det skal han ha. Han hadde resultater å vise til, liksom, takk være han så var butikken vant priser.
Han var en veldig god sjef sånn sett. Jeg tror bare det at vi... Ja, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva det er. Det er sånn som det var på Nille også. Men han på Nordli var mye bedre enn han som var på Nille. Han på Nille, han var sånn... Han viste jo veldig tydelig at han ikke likte overvektige mennesker. Han pleide å gjøre narr av folk som var overvektige og fortelle vitser om overvektige med en annen ansatt mens jeg var der. Og jeg husker, jeg bare, wow, liksom, bare, hallo, jeg er overvektig. Jeg synes ikke det er så veldig gøy at du driver med å snakke negativt om overvektige overfor meg når jeg står her. Jeg sa det ikke, men jeg bare tenkte det. Jeg turte ikke å si noe til ham, fordi jeg var sjef. Men du kan være god sjef og være hyggelig. Det merket jeg på Nordli på gamle delen når jeg startet. Jeg og sjefen der kom veldig godt overens. Hun virkelig var veldig hyggelig mot meg, og hun ville virkelig hjelpe meg. Absolutt. Vi snakket sammen, og hun ga meg råd og tips og ting jeg måtte endre på. Men jeg gjorde ingen av de tingene, og det ble bare snakk som alt annet. Men hun prøvde i hvert fall. Men det hun ikke gjorde, som såret meg veldig mye, det er to episoder som jeg vil fortelle om, som såret meg ekstremt mye, og var tydeligvis en indikator på at hun hadde aldri tenkt engang tanken på å ansette meg. Og det var en episode hvor vi var i butikken, og det kom inn en ung mann, veldig velkledd, veldig hyggelig ung mann som kom innom. Og han så et eller annet på bakken. Jeg tror det var en kunde som var uheldig, klarte å velge mange bøker, masse bøker eller noe. Så han begynte bare å rydde opp de bøkene. Og da kom sjefen bort, og hun så dette. Og kort tid etter så var han ansatt. Jeg må innrømme at jeg ble litt misunnelig. Fordi at det er bra for han at han fikk en jobb, jeg er veldig glad, og veldig, veldig hyggelig. Veldig, veldig hyggelig faktisk. Og veldig flink også. Men jeg har vært på dette stedet i over... Ja, jeg har vært på dette stedet i 2 år, cirka. Jeg har kommet hver eneste dag. Ja, jeg slet med at jeg tok noen pauser litt lengre enn det jeg burde, men det er noe som jeg må jobbe med. Men jeg har vært der så lenge, og hun aldri spurte om jeg hadde lyst til å bli ansatt. Jeg husker jeg pleide å fantasere ved juletider, så hadde jeg sånne fantasier. Og jeg tenkte, hva om hun kommer rett dagen rett før julaften, eller på julaften, og sier, vet du hva, Sten-Erik, jeg har en gave til deg. Og jeg bare, wow, det var utrolig snill. Og så kommer hun ut med en jobbkontrakt. Det var jeg så for meg, liksom, at kunne skje. Og jeg ville så klart ha signert den. Det ville vært den beste julegaven jeg noen gang kunne ha fått. Men det skjedde aldri. Jeg ble aldri ansatt der. Jeg husker jeg ble så skuffet fordi jeg hadde så lyst til å bli ansatt der. Men hun sa det at hun turte ikke. Hun turte ikke å overlate butikken til meg. For hun mente jeg ikke var kapabel til å gjøre en... Hun mente jeg ikke var kapabel til å være i butikken alene. Hun mente jeg var veldig god på kundeservice. Jeg fikk veldig, veldig, jeg fikk veldig, veldig gode resultater på kundeservice. Jeg husker en gang så hadde vi Mystery Shopper innom der. Og jeg var en av de få som fikk 100% toppscore på alt. At jeg klarte alt. Jeg anbefalte en god bok. Jeg var god på mersalg, jeg var god på å se kunden, hilse, takke for handelen og de greiene der. Vi hadde også en gang hvor vi skulle registrere medlemmer for Nordklubben. Jeg tror ikke den finnes mer, men det var en sånn periode vi hadde. Og hvis kunden valgte å registrere seg, så fikk man 10% på alt man kjøpte. Jeg hadde en store stabler med folk som jeg hadde fått som registrerte meg. Faktisk så hadde jeg fått så mange at da jeg gikk over på nyere delen, hvor jeg måtte jobbe en liten periode, så kommenterte sjefen der. Er det du som har fått til alle disse og fått registrert så mange? Ja, det er meg. Ja, og hvordan gjør du det?
Så sa jeg, nei, jeg bare sier til folk at de kan få 10% på varene hvis de registrerer seg. Så det funket. Folk ble veldig glad. Og jeg ble glad. Alle ble glad. Så fordi grunnen jeg ville gjøre det var fordi det var en konkurranse internt. Og hvis du kom på førsteplass, så ville du vinne en sånn pocketbook som du kunne bruke. Jeg hadde allerede en pocketbook, men jeg tenkte det kunne være kult å bare vinne uansett. Og det som det endte med var det at jeg kom på andreplass. Det var en person som fikk flere registrert enn meg, og jeg bare, nei, det var litt kjipt. Og sånn er det. Men uansett, jeg gjorde en god jobb der. Så under de tingene der, så viste jeg for meg selv at hvis jeg virkelig vil en ting, så gjør jeg det veldig bra. Dette er også en av grunnene hvorfor jeg studerer japansk. Så jeg har ingen utdannelse. Jeg, som sagt, gjennom hele skolen, helt opp til, for jeg gikk et år på videregående, men jeg droppet ut. Helt opp til videregående, så jeg ble satt inn i spesialklasser hele veien. Jeg slapp for eksempel fag som matte, naturfag. Nei, vent litt. Nei, jeg hadde naturfag på ungdomsskolen. Men jeg slapp fag som norsk, og matte, og engelsk. Selv om engelsk var det favorittspråket mitt, så av en eller annen merkelig grunn så ville de ikke at jeg skulle være i klassen med de andre, så de satt meg inn i spesialklasse. Og matte, som sagt, det fikk jeg heller ikke. Så det er en stor... Jeg har gått glipp av så utrolig mye kunnskap som jeg kunne ha fått, takket være det at den skolen ikke hadde tro på meg. Så mistet jeg så utrolig mye kunnskap at for eksempel geografi. Jeg kan ikke geografi. Det er noe jeg må trene meg opp på. Jeg har ikke hatt så mye interesse for det, men jeg husker et av de største problemene med å jobbe i bokhandel var da kunne du spurt om kart over forskjellige steder. Og den måten kundene ofte nesten hånlo av deg, fordi du ikke visste hvor enkelte steder i verden er. Det er ikke noe hyggelig i det hele tatt. Liksom, og dette er en annen ting jeg har som er et lite dilemma som jeg ikke liker, er det at jeg liker ikke at folk sier at ting er en selvfølge, at det er en selvfølgelighet at du skal kunne det og det. Det er ikke en selvfølgelighet å kunne forskjellige ting. Det er ikke alle som kan alt mulig. Men ja, man kan lære de tingene. Men hvis ikke man kan de tingene, så betyr det ikke at man er mindre intelligent. Det bare betyr at man kanskje ikke har hatt de mulighetene. Når folk forventer sånne ting av deg, og spesielt hvis du jobber i en bokhandel, da bør du kunne disse tingene, ikke sant? Jeg husker rett før jeg sluttet på Nordli på den gamle delen, så ble jeg faktisk kontaktet av den nye delen på senteret. Fordi hun ene som hadde jobbet med tidligere på gamle delen hadde blitt assisterende sjef på den delen. Så hun kontaktet meg og spurte om jeg hadde lyst til å jobbe litt der. Så jeg kunne få helt vanlig betalt da. For hun trengte noen på de vaktene. Og jeg var så glad. Her er det kanskje en mulighet, tenkte jeg. Noen dager senere så hadde jeg et møte med min tidligere sjef på den gamle delen, og jeg fortalte det at jeg hadde jobbet på den nye delen. At hun hadde gitt meg en jobb, og jeg ble tatt seriøst, og fikk en helt vanlig lønn som de andre som jobbet der. Jeg hadde også fortalt at jeg hadde litt problemer med at jeg tok litt lange pauser på toalettet og sånt, og etter jeg hadde hatt samtale med hun, jeg ble aldri mer kontaktet på den nye delen. Jeg vet ikke, jeg kan ikke si at det har noe å si egentlig. Liksom, jeg vet ikke om hun fra den gamle delen har snakket med hun fra den nye delen og sagt det at du må ikke finne på å ansette Sten-Erik eller gi han timer sånn uten. Han er ikke kapabel til å gjøre en like god jobb som de andre. Så ikke gi han den muligheten. Han kan ikke gjøre en like god jobb som de andre. Så det må du skjønne. Jeg vet ikke om hun sa det, eller hva som har blitt sagt, det aner jeg ikke. Men jeg synes det er veldig rart at jeg ikke ble kontaktet etter det. Jeg har vurdert nå en stund å kanskje sende en søknad dit igjen. Og prøve. Det er både en fordel og ikke en fordel at de som jobber der kjenner meg, de vet hvem jeg er. Men det kan jo hende at de vil gi meg en mulighet.
Hvis ikke, så kunne jeg tenkt meg å jobbe i en annen bokhandel. Jobbet jeg også tidligere på ARK, hvor jeg ble i starten anklaget for å ha stjålet penger i kassen. De to første ukene jeg var der, så mistet jeg praksisplassen, fordi de mente jeg hadde stjålet penger der. Og jeg tuller ikke. Jeg har aldri i hele mitt liv vært så langt nede som jeg var da. Da jeg gikk ut av den butikken, så brøt jeg. Jeg brøt totalt sammen. Jeg ringte min rådgiver som jeg hadde da, via Din Utvikling, og jeg klarte nesten ikke å snakke, fordi jeg var helt gråtkvalt. Jeg kunne ikke si noe. Fordi hvordan i all verden kunne de anklage meg for å stjålet? Jeg har aldri stjålet igjen i mitt liv, og hvorfor i all verden skulle jeg gjøre det? Jeg trenger det ikke. Jeg har et sted å bo. Jeg har mat på bordet. Jeg er overvektig. Jeg har mat. Jeg har penger til klær hvis jeg vil, selv om det er ikke det jeg prioriterer nå. Men hvis jeg hadde gjort det, så kunne jeg ha gjort det. Det er ingen grunn for meg å stjele. Det er under min verdighet. Og hvorfor i all verden skulle jeg stjele? Hvis dette var et sted jeg hadde håpet på å kunne få en jobb. Liksom, grunnen til at de anklaget meg, var det en grunn. Det ene var det at det skjedde den perioden jeg jobbet der. Så det må ha vært noen som har visst at jeg har vært der på praksisrollen eller noe. Så det skjedde den perioden jeg var der. I løpet av de dagene jeg også var der. Så det de sa til meg var det at vi har stor mistenkelighet at det kan være deg som har gjort det, og vi tør ikke å la deg være her. Fordi vi kan ikke ha folk som stjeler i butikken. Så siden du har en veldig løs kontrakt, en mer ubetydelig kontrakt enn de som jobber her, så velger vi å la deg gå. Du kan ta av deg skiltet og levere hva du har av artikler som du har fått herifra, og gå. Du kan tenke deg hvor nedverdigende det var for meg. Og den dagen så hadde jeg kjøpt nye klær, jeg hadde kjøpt nye bukser, jeg hadde kjøpt nye sko som jeg skulle gå med, fordi jeg ville pynte meg, så jeg hadde begynt et nytt sted, jeg ville se presentabel ut. Og jeg får beskjed om da jeg kommer på jobb, vi vil ha et møte med deg. Og vi går ned i kjelleren av senteret. Jeg har aldri vært der før i hele mitt liv, og jeg håper jeg aldri går ned dit igjen. Og blir satt inn på et rom, og så begynner de denne dialogen om at jeg har stjålet, og at de ikke tør å ha meg der lenger. Det er to ting her som er veldig frustrerende, for det er det første, så hadde det ikke noen bevis på at det kunne være meg som har gjort det, unntatt at det skjedde i dagen jeg har vært der. Det andre var det at de hadde ikke noe overvåknings... Så de hadde ikke noe bevis på at jeg hadde gjort det. Og det tredje, at de brukte det som argument, at siden jeg var der på grunn av NAV i en praksisplass, og ikke hadde en så stor kontrakt, en så betydelig kontrakt som noen som jobber der, så kunne de bare si at jeg kunne gå. De tenkte ikke på det, at det kan være andre der som har gjort det. Men jeg skal ikke si hvem som har gjort det, fordi jeg aner ikke hvem som har gjort det. Men jeg har mine teorier om hvem som kan ha gjort det. Men jeg skal la det være teorier og ikke spekulere, fordi saken er over. Og jeg har fått en beklagelse. Og det endte med at jeg gikk tilbake der og jobbet der et halvt år. Jeg jobbet der cirka et halvt år. Jeg mistet motivasjonen av å jobbe der, etter jeg fikk beskjed om at du er klar over det, Sten-Erik, at du vil aldri bli ansatt her. Jeg hadde en tro at det kunne være en mulighet at jeg kunne bli ansatt. Men det var det ingen mulighet for. Han snakket til meg som jeg skulle ha visst det, at ikke det var noen mulighet for å bli ansatt. Men det visste jeg ikke. Jeg hadde fått beskjed om i starten at det kunne være en mulighet for å ringe vikar. Og det ville ha vært en start. Så etter det så skjedde det ingenting. Og jeg er her hvor jeg er nå. Jeg har ingen jobb. Jeg har ingen utdannelse. Jeg sender søknader rundt omkring. Og det er ingen som gir meg noen respons.
Jeg til og med ringer til steder og spør om de har sett på søknaden, og det jeg får beskjed om er, hvis du er aktuell, så kontakter vi deg. Hører ingenting. Jeg vet ikke, jeg har ikke mistet håpet enda, men jeg begynner å... Det begynner å dabbe her. Det begynner å bli ganske vanskelig. Så ja. Takk for at du har sett på videoen så langt. Og det kan jeg gå mer inn på detaljer senere. Denne videoen er ganske lang, så jeg forventer ikke at du ser hele, men hvis du gjør det, så takk for at du så på den. Og jeg ville ha satt veldig pris på om du hadde likt videoen, og eventuelt valgt å abonnere på kanalen for mer innhold. Og ja, hvis du er interessert i spill og ting som skjer i mitt liv, så har du mulighet til å kunne se det. Ok, takk. Ha det.